This is one part of the Alpha course. Nutsors dal teach in the basics of the Christian faith. Spoken words are in Norwegian and subtitles are English by default. You can change subtitles to another language by clicking in the lower right corner of the video screen. Dette er leksjon 2 i kurset, Alfa-kurset. I dag skal vi se på hvorfor måtte Jesus dø. Det som er problemstillingen, så vi kunne kanskje spørre oss, er Gud med oss, eller er Gud mot oss? Vi har veldig god grunn til å tenke det at Gud er imot oss mennesker. Gud har jo skapt skaperverket, han har skapt alle dyrene, plantene og blomstene. Og han har altså skapt menneske, men menneske har jo gjort veldig mye ugang med det øvrige skaperverket. Dette at Gud er imot oss mennesker, at vi er i en konflikt med Gud, det har man jo sett på som galt i mange, spesielt de siste 100 årene, kanskje spist de 200-300 årene, hvor liksom er, vi skal ikke snakke om synd, vi skal snakke om en straffende Gud, Gud er kjærlighet. Men hvis, tenk deg, hvis du hadde vært Gud, du hadde sett hvordan menneskene hadde hansket med, for eksempel med andre dyr. Vi har jo utryddet veldig mange dyrearter allerede. Og hvis det ikke det skjer noe nå, så vil det bare bli noen få mennesker igjen på jorden som kanskje kan klare seg gjennom å grave seg ned under jorda, eller ordne seg på en spesiell måte, eller flytte til planeten Mars eller månen. Mens alle disse dyreartene som Gud har skapt, hele naturen, den går under. Det blir ulevelig på jorden, og det er menneskenes skyld, så vi kan ikke vente at vi har en kjærlig Gud. Så dette med synd og nåde, eller synd, at vi er Guds motstander, at Gud er mot oss, det er kommet så veldig sterkt inn igjen, og det er kommet også med teorier om dette, som kaller på det med at jorden har innebygde mekanismer som kanskje vil bli kvitt menneskene og sånn. Men da har vi Bibelen, og Bibelen sier jo det, at Gud elsker mennesket. Det er derfor Jesus kom, for han skulle fortelle menneskene at tross av at vi er syndere, og alt det gale vi har gjort, så elsker Gud oss. Problemet, det er det at vi er syndere. Nå er det mange varianter av dette med synsproblemet i samfunnet også. For eksempel dette at vi har vondt for å kommunisere med hverandre. Det er et av hovedproblemene i samfunnet i dag, at vi snakker bare forbi hverandre hele tiden. Vi er ikke på bølgelengde. Vi vet at mange statsledere tror jo fortsatt at det eneste måten å løse et problem på er å bombe hverandre, gå til krig. Da blir det bare verre. Og det er kanskje slik også mellom Gud og oss. Gud forstår mye mer enn oss mennesker. Og selv om vi er på en måte i krig med Gud, så vet han at vi kan ikke løse menneskets problem ved å bare hakke løs på dem, ved å slåss og krige med dem. Hovedproblemet er egentlig ikke at Gud har gått bort fra oss, men at vi har gått bort fra Gud. Vi har vendt Gud ryggen, kan vi si. Romerne 3:23 sier jo at alle mennesker har syndet og står uten ære for Gud. Så står det at de blir kjent rettferdige uten å ha fortjent i troen på Jesus Kristus. Det har alltid vært helt fra første synden mennesket begikk. Det var jo da Kain som slo broren sin i hjel. Så har det alltid vært et krav at det skulle komme et offer innimellom. Det skulle offres et dyr. Det skulle være et tegn på at slik at Gud kunne blidgjøres på en måte. Og etter hvert så ble det også sånn at i tabernaklet for jødene, og i tempelet også, så fikk de innført sånne dyreoffer. De skulle offre et lam og en okse. Det var stadig offer som skulle bringes, for når de hadde disse offerne, hadde de fått fred med Gud, og en dag i året skulle det også bæres fram en okse som skulle være forsoning for folkets synder.
Og Jesus kom for å sette dette offret til side. Etter at Jesus kom, han døde jo på et kors for oss, da sonet han denne synden en gang for alle, så det var ikke lenger nødvendig med disse dyreofferne. Men det gjelder fremdeles at vi er, Romerne 3:23-24, at vi blir kjent rettferdig uten å fortjent det. Ved forløsningen som er i Jesus Kristus. Det er en veldig dyp tanke dette her, at Gud sendte Jesus Kristus, sin egen sønn, for å være et sonoffer, slik som disse dyrene hadde vært det. Grunnen til at dette måtte skje, var at selv om vi bryter lover, så kan ikke Gud bare se gjennom øynene med disse lovbrudene våre. Han kan ikke bare være kjærlig. Gud er også rettferdig, han må også holde rettferdigheten levende, som vi sier, for ikke loven skal ødelegges. Og det er et fint bilde på det, har vi jo med for eksempel det var to gutter som tok utdannelse og kjente hverandre under utdannelsen, og den ene, etter hvert så ble den ene en dommer, fikk en god stilling i livet, men den andre ble kriminell. Og så ble da en gang, så ble denne vennen, dommeren, det var jo vennen, de var jo venner, så ble denne vennen da, han ble da kalt inn til dommeren, for han skulle få en dom. Han hadde gjort en lovbrudd, og da skulle han få en bot, høy bot, eller fengsel. Og så sa dommeren det at jeg må dømme deg til å betale så og så stor sum, men siden du er min venn, siden jeg er glad i deg, så vil jeg betale denne boten selv, så kan du gå fri. Men jeg kan ikke si at du ikke skal betale boten, jeg kan ikke si at du ikke skal, at det ikke skal betales, fordi da ødelegger jeg loven, for loven må gjelde. Men jeg kan si at jeg betaler boten selv, og da går det. Og det er også slik det har skjedd med Jesus. Jesus er Guds sønn, og Gud selv tok våre synder på seg, at han sonet, betalte det offeret som var nødvendig for å få den boten innfridd. The problem is that man has sinned. The solution is that Jesus died on the cross for the sin of mankind. The result is that those who believe in Jesus get eternal life. Altså, la oss bare repetere. Problemet er menneskets synd. Syndens lønn er døden. Romerne 6:23. Altså, vi var dømt til å dø. Løsningen er at Jesus døde for våre synder. 1. Peter 2:24. Han bar våre synder på treet, på sitt legeme, så vi skulle slippe å bære dem. Vi skulle leve for rettferdigheten. Resultatet, det er at vi nå har fått, vi er litt rettferdige for Gud. Romerne 3. Kan vi lese dette? Vi har fått evig liv. Så det er ikke lenger noe problem mellom Gud og oss lenger, på grunn av Jesu forsoning. Og det er det som er grunnen til at Jesus måtte komme. Han skulle sone menneskets synder.